i barnevernet. Og de har ingen utdannelse i å vurdere psykisk problematikk. Grunnlaget for studiens kunnskap om råd og veiledning bygger på samtale med 12 av disse foreldrene. Bare halvparten av disse foreldrene i denne gruppen mente tiltakene hadde vært til hjelp. Halvparten. Flere av foreldrene beskrev at livshendelser utenfor veiledning og tiltak var viktigste grunn til at situasjonen bedret seg. Selv om barnet fikk det bedre, er det altså ikke dokumentert at dette skyldtes tiltakene. Og videre var det veldig lite sammenheng mellom barnas påståtte psykiske vansker og de tiltakene de fikk. De hadde altså problemer ifølge barnevernsansatte, men tiltaket de satte inn hadde ingenting med problem å gjøre. Bare unntaksvis fant man en slik sammenheng. Og det er jo verre enn sjanse. Allikevel skal de tidligere inn med flere tiltak. De må jo ha noe å gjøre, de folkene der. Ikke noe sted gikk man inn og så på årsaken til at barna hadde problemer, som de påsto. Men om man ikke kjenner årsaken til problemene, hvordan skal man da vite hvilke tiltak man skal sette inn? Er det rart det går galt? Undersøkelsen avdekket at det fantes ikke forskningsmessig belegg for utfall, effekt og varighet av effekt. I denne gruppen av foreldre var oppdragelses- og grensesettingsproblemer vanlig grunn til hjelpetak. Det er helt vanlige utfordringer alle foreldre har med foreldre eller med barn i tenårer og sånne ting. Altså vanlige livsutfordringer. Situasjonen for barna ble av både foreldre og saksbehandlere vurdert som lite alvorlig. Og dette er altså den gruppen foreldre som er grunnlaget for at 8 av 10 er fornøyd med barnevernet. Foreldre med barn med alvorlige problemer er ikke med i denne gruppen. 8 av 10 foreldre i barnevernssystem er altså ikke fornøyd. Det de står på nasjonal TV og forteller dere, er at de lyver dere rett opp i ansiktet. Og de blunker ikke engang. Videre var årsak for hjelpetiltak sjelden å finne som formålet med tiltaket. Allikevel var vanligste grunn til at tiltakene ble avsluttet, at formålene ble oppnådd, skriver de. Det ene slår det andre ihjel. Dette viser galskapen i dette systemet. Årsaken til problemene som utløste tiltaket hadde ingenting med tiltak å gjøre. Vi ser det samme i forskning på fosterbarn, der 51% etter 5 år i fosterhjem har en eller flere psykiatriske diagnoser. Altså over halvparten har problemer etter 5 år i fosterhjemmet. Og det er åpenbart at fosterhjemmet ikke gir noen bedring som gruppe. Innenfor barnevernsinstitusjonene er dette tallet 75%. Og det, ja. Denne undersøkelsen som de da bruker som underlag for å påstå at 8 av 10 foreldre var fornøyd, er med andre ord fullstendig uvitenskapelig. Og tvangssaker er som nevnt ikke med her. Og jeg skal jo lure på om de foreldre som ble fratatt barna på fødestuen var fornøyde med barnevernets tiltak. Det er tvilsomt, for det var jo ingen tiltak. Men de kommer inn i statistikken, og de kan stå og lyve Norge rett opp i ansiktet. Og det interessante er jo at disse forskerne, de skriver i sin rapport, de undret seg over hvorfor barn i rusmiljøer hadde mindre psykiske problemer enn i denne gruppen de hadde. Altså barn i rusmiljøer hadde mindre problem enn denne gruppen foreldre de undersøkte. Og de innrømmer også med liten tekst at denne gruppen ikke er representative for alle som får hjelpetiltak. Allikevel så går Tromald i Bufti, Kvisvik i FO, Elisabeth Bakke Hansen og Horne ut og bruker denne undersøkelsen for å påstå at 8 av 10 barn, eller familier er fornøyd med barnevernstiltak. Det er altså ikke sant.
komme inn på det andre problemet, og det kanskje enda verre. Hva skjer med barn når det fjernes fra sine foreldre? Hva skjer med utviklingen av hjernen? Hvordan går det med disse barna? Kari Kilén, selve sjefsguruen til ansatte i barnevernet, sier det klinkende klart, merkelig nok. Det verste du kan true et barn med, er tap av omsorgspersonen. Det er godt gjort av henne å si, som er selve motoren til å ta det vekk. Men så skriver hun da i boken sin, Sveket, der hun anbefaler ansatte i barnevernet å stresse foreldrene til de sprekker, og så bruker dette som grunnlag for omsorgsovertakelse. Så hun sier, ja, å ta barn vekk fra foreldrene og splitte de, det er det verste du kan gjøre med barn. Og så er det det de går inn og gjør. At slike tap er ille for barn, visste Freud allerede i 1920. I Naustdal fjernet barnevernet 5 barn fra sine omsorgspersoner fordi noen hadde fått en klaps på baken. Og de som ikke har fått en klaps på baken, det er antagelig ikke veldig mange i Norge. Og det har blitt folk av de fleste av oss. En klaps på baken i oppdragerøyemed har fått skade, har få tatt skade av i Norge. Men dette er altså nok til at man utsatte disse barna for det verste man kan gjøre med barn. Nemlig fjerne de fra sine omsorgspersoner. En liten sak blir til en kjempestor sak, og det minner jo litt om målboen som ikke ville gå ut i åkeren for han hadde så store føtter, så han fikk 6 mann til å bære seg ut, så ikke skulle han skulle tråkke ned i åkeren. Det er samme tankegangen som skjer. Og internasjonal forskning som barnevernet skyr som pesten, for den viser noe helt annet enn det de driver og turer fram på sine kontorer på Blindern. Tidlig avskillelse mellom barn og foreldre kan gi alvorlige psykiske følger på kort og lang sikt. Avskilte barn har ofte symptomer som feiltolkes av barnevern og deres psykologer. Andre ganger kommer ikke reaksjoner til syne før i voksen alder, og da gjerne som depresjon, og da forstår ingen at årsaken kan ligge i den tidlige separasjonen. Avskillelse er det barn frykter mest. Det er det barna frykter mest. Og det som skaper kronisk høy stressnivå. Og slik kronisk forhøyt kortisolnivå er kjent som årsaksforklaring til for eksempel alvorlig immunsvikt og diabetes 1. Sentrale deler av hjernen som hippocampus, altså hjernens kontrollsystem for hukommelsen, og vårt alarmsystem, såkalt amygdala, forstyrres av slike stressverdier. Og en forsker som het Wessemann i 2005 har redegjort for årsakene til virkningen av traumer i barndom hos barn, og slår fast at de mest stressede hendelser i et barns liv er adskillelsen, selve adskillelsen fra foreldrene. Alle barn utvikler tilknytning til sine foreldre, ja. Også til mindre gode foreldre. Og denne tilknytningen, selv om det kan være varierende kvalitet, er så viktig at barn, selv i risikofamilier, har mindre både dødelighet og psykiske problemer enn fosterbarn og barn i institusjoner. Skal jeg hoppe meg litt fram her og bare oppsummere litt grann, altså. Det er altså barnets behov for speiling fra sine biologiske foreldre det dreier seg om. Og dette kan aldri erstattes av fremmede, ansatte av barnevernet, uansett hvor velmente de er. Tilknytningen som former barnets personlighet og hjernens utvikling og dermed fremtidig adferd, den skades av barnevernets tiltak. Bare frykten for at barnevernet skal komme inn fører til økt stress. Og det er på høy tid at de uansvarlige fagfolkene i barnevernet og de flyvende advokatene som beskytter dem blir holdt personlig ansvarlig. Så takk for meg.